Ja, da Frode, tenkte du si et par ord om morgendagens kamp? Nei, det blir spennende kamp mot et godt lag som er spådd å være helt oppe i toppen og kjempe om opprykket. Så det blir kanskje en forsmak på det beste nivået som er i vår avdeling i tredje divisjon, så det gleder vi oss til, og det blir spennende. Flott. Har du noe grep du vil gjøre i forhold til når du møter et så godt lag, eller er det... Nei, vi kommer til å holde oss til den måten å spille fotball på som vi har gjort nå i startfasen, og det har jo gitt oss 4 av 6 mulige poeng, så vi føler at vi har en bra struktur på hvordan vi ønsker å gjøre det. Så vi ender ikke noe spesifikt i morgendagens kamp mot Oppsal, det gjør vi ikke, men vi vet om noen av styrkene deres som selvfølgelig vi vil prøve å ha et motsvar på. Har du tips på resultat i morgen, eller ønsker du ikke det? Aldri noe. Jeg har ikke noen forutsetning for å komme med noen resultat, men som alltid når vi kan gå på banen, så går vi for å vinne kampen, og så av og til grever det, av og til grever det ikke, men i morgen så er det ikke noe unntak, vi går for å vinne. Da vil jeg bare ønske lykke til. Takk, styreformann.